Então, tiro meu pé, ok. I dag er det enda mer teknologi. Så, ikke for å skremme, da, men vi skal gjøre noe enda litt tunge ting før vi kan gå over på økonomi. Egentlig så blir jo mye lettere for dere iallfall. Da vil det være en del kjente ting. Ja. Jeg får se litt på hvor langt vi kommer i dag, men kanskje se den del to. Du var jo ikke, Ingvild var ikke sist. Vi så på en video Bitcoin Fundamentals. Det var en slags repetisjon av det vi har hatt så langt. Noen nye ting, kanskje. Noen ting som var iallfall sagt på en annen måte. Det her med konsensus og disse her bysantiske generalene. Ja, og kanskje litt uforståelig. Men i dag, det viktigste vi skal gå gjennom i dag, det er fundamentale byggesteiner i bitcoin. Teknologiske byggesteiner. Hash-funksjoner, det har vi jo gått inn på, diskutert, sett på. Var de med på den? Nei, de var ikke med på den øvingen der vi gikk inn og så på en slik hash-generator. Men det kan vi nå gjøre i dag. Og så skal vi se på digitale signaturer, som òg er voldsomt viktig i bitcoin. Prøve å forstå hvordan dette virker. Vi skal se litt på adresse, kalla kontonummer i bitcoin. Hvordan gjør vi sender bitcoin til hverandre? Hvor er det den adressa egentlig er? Ulike typer bitcoin-lommebøker. Igjen, alltid hvor langt vi kommer. Og så er jeg jo ambisiøs i dag. Jeg har satt opp fire øvelser, men vi får se. Noen av de er superenkle. Fem, da, med denne hash-generatoren. Men vi ser hvor langt vi kommer, og hvor mye vi får tid til. Dette var planen. Noen ting i rødt her, som da er spesielt viktig. Arbeidskravet. Frist 11.11. Igjen. Begynn å svare på det. Da er de klare til å gå opp til eksamen. Det er ikke karakter på arbeidskravet. Det er ment en fin test og en gjennomgang. Og arbeidskravet nå, det var eksamensoppgaven i fjor. Da får de en idé om hvordan eksamen ser ut i omfang og innhold. Nesten ord for ord. Jeg gjorde vel en bitte liten forandring, men 99%. Men i fjor var det jo stått, ikke stått. Hadde de det, ja? Det var fire. Ja, 4 timer. Jo. Klart, noen av oppgavene, i hvert fall en av oppgavene, var voldsomt generelle. Bevier. Den der økonomiske, husker ikke helt ordlyden, men det er klart, der kan du jo skrive utrolig mye, da. Så alt dette. Og så spørs det jo da hvor godt de kjente det andre stoffet. Så uttrekningsoppgaven tror jeg var relativt enkle. Nei. Jeg har ikke laget den ennå. Men i fjor var det 61 som gikk opp til eksamen. Én kandidat strøk. Ja. Nei, det er klart, de står jo. Det som var litt En som ikke ble godkjent, ja. Ja, det er jo det er sant. Det var jo Hvis du ikke sto i fjor, da tenker jeg at da har ikke du skjønt noe. Så jeg tenker at hvis du bare skynder litt her, så står du i hvert fall. Men de skal jo ha A, så da må du jo skynde mer enn litt. Det er greit. Ja. Nå tar jeg med i betraktning når jeg lager oppgaven. For det er bare 4 timer. Og det er fra
Hvis det var slik som i fjor, jeg regner med det samme, så er det fra 9 til 1. Og så svarer de der Viceflow-programmet. De kjenner det. Ja, det kjenner de. Seminaret er fortsatt under planlegging. Vi har tre innledere så langt. Vi må ha minst fire. Så vi regner med vi skal få det til. Det blir nede på Kongler Hotel. Cirka 10. Da kommer de, ja. Hvis de kan komme etter den forelesningen, så er det helt greit. Da. Ikke problem, helt ikke. Det er jo, i starten så vil det bare være litt orientering. Og 4. november. Mandag 4. november. 8 til 10, ja. Det er ikke problem om de kommer halv 11 eller når det måtte være. Det var de viktigste tingene med planen. Vi har snakket en god del om denne vanskegraden. Vi har en proof of work. Du fikk jo ikke være med på rollespillet vårt. Men hvis de kommer nå, alle som var i starten, så kunne vi jo eventuelt ta det en gang til. Jeg tror det er i hvert fall en annen måte å lære det på. Og så får du litt mer følelse med Benedicte var jo da mineren som løste oppgaven. Fikk ikke 12,5 nye bitcoin, men fikk et eple, tror jeg. Så. Men vi klarer jo å simulere prosessen, da. Vi får se, kanskje vi gjentar det. Men dette med vanskegraden, det er jo da det blir satt inn vanskegrad i systemet. Den justerer seg automatisk ca. hver 14. dag. Og det programmet da gjør, er jo ganske enkelt. Ser på gjennomsnittstiden i den siste 14-dagersbolken. Har det gått mer eller mindre enn 10 minutter i snitt? For det skal programmet er laget slik at det skal komme en ny blokk hvert 10. minutt. Og hvis det tar lengre tid enn 10 minutter, da er det for vanskelig. Den matematiske oppgaven. Og omvendt, hvis det har gått kortere tid, da må vanskegraden opp. Så det er justering opp eller ned. Og så er det viktig å huske på, det er ikke bare én verdi her. Det er ikke bare ett rett svar. Det er nesten uendelig mange rette svar. Ikke uendelig, men det er mange rette svar. Men vi så vel også sist på at oppgaven er du skal finne en hash-verdi, så du da må regne ut på bakgrunn av den blokken du setter sammen. De transaksjonene du behandler, skal finne en hash-verdi som starter med et visst antall nuller. Og det er bare én måte å finne det på. Prøving og feiling. Prøv så mange kombinasjoner som du trenger for å finne en hash-verdi starter med ja, si 10 nuller. Da. Jeg vet ikke hvor mange nuller det er. Det er mer da, i dag, men et visst antall nuller. Og for å gjøre det vanskeligere, så legger du bare 10 null. Cirka hver 14. dag blir dette justert av programmet. Det er automatisk, det er jo ingen som er inne og stiller på knotter. Ja, det skjønner jeg. Ja, dette var mye nå. Nå skulle vi sikkert hatt den øvelsen. Men jeg tror vi venter, for vi har sett litt på slutten av dobbelttimen i dag. Se om vi har tid til det. Ja, dette henter jeg ifra. I fjor har de hatt Leif Oppstad som foreleser. Han hadde en dobbelttime i fjor der han tok for seg bitcoin fra et økonomisk perspektiv. Naturlig nok mer skeptisk enn meg, da. Og det var bra. Voldsomt bra, da. Og så hadde jeg i neste time da, så gikk jeg gjennom en del av argumentet i hans. Det var i fjor. Og han snakket om at det var en stigende grensekostnad for utvinning av nye bitcoin. Noe som ikke nødvendigvis er sant, da. Hvis vi ser på denne vanskegraden da, i bitcoin, så har jo den økt ganske mye fra starten. Men han har gått opp og ned
Det er ikke noen naturlig Altså, det er ikke slik at den alltid skal øke. Dette har med hvor mange er som deltar i dette kappløpet, eller lotteri, om du vil. Da avgjør det hvor stor innsats som blir lagt i the proof of work. Den har gått ned i perioder. Kursen datt bratt for snart 2 år siden, høsten. Oppunder jul 2017. Litt etterpå så gikk jo òg samla reknekraft ned. Altså, da han regna så steg grensekostnader, gikk jo da ned i den perioden. Og så har han gått opp igjen etterpå. Men dette var da et svar til hans forelesning. I år har ikke han dessverre ikke Jeg skulle gjerne ha sett at han hadde tilsvarende. For det er kjekt hvis du kan få litt ulike argument og få testa ulike påstander. En gang til. Leif underviste i det bitcoin-kurset, ja. Men bare en dobbelttime. Der han tok for seg økonomiske sider ved bitcoin. Han så det fra en økonom sitt synspunkt. Jeg tror det var nyttig. Du skulle gjerne hatt noe lignende. Men det har ikke mye i år, da. Da blir det bare meg, og da blir det litt ensidig. Men slik er det. Full klient. Enkel klient. Dette er jo da Du kan si dette er et slags generelt slagord for blokkjedeteknologi generelt. Dette er på en måte det første budet. Hvis du snakker om ti bud eller tre bud, eller, så er denne helt sentral. Don't trust, verify. Ikke stol på noen. Sjekk sjøl. Og det er derfor da vi vil ha så mange fullnoder som mulig. Og da må de laste ned hele blokkjeda. Sjekke sjøl tilstanden. Og fullklienten, det er jo altså de som laster ned hele programvaren. Og så sa vi jo òg, vi har sagt tidligere, akkurat når du laster ned den, så må du ha plass til hele 240-50 gigabyte. Etter at du har lasta ned, så kan du kutte ut altfor mye. Men akkurat i det øyeblikket så må du ha plass. Den forenkla klienten er jo den vi bruker med mobil. Da har ikke du plass til hele blokka, rett og slett. Da har du bare en forenkla versjon. Vi så vel òg på det. Da har du bare det som heter block header. Innledning til blokkene, det første feltet i blokkene. Alle transaksjonene er vekke. Kun de metadata i blokkene. Og så må du spørre en fullklient om forskjellige ting i blokkjeda. Og du må stole på det svaret du får. Og der ligger det et lite problem. Kanskje ikke et stort problem, men det ligger et lite problem der. Du kan bli lurt. For du stoler helt og fullt på den fullklienten. Hvis jeg har en mobilapp, og du er fullnode, så er jeg helt avhengig av at du er ærlig og gir meg det rette svaret. Men du kan jo finne på å lure meg. Så det er viktig at vi har så mange fullklienter som mulig. Dette er en stor diskusjon, har vært en stor diskusjon i bitcoin-miljøet. I andre blokker òg, men spesielt i bitcoin. Det er ingen som vet hvor mange er nok, da. I dag har vi ingen som vet nøyaktig antall, men la oss si ca. 10 000 fullnoder. Pluss-minus et par-tre tusen. Vi vet ikke sikkert. Noen mener det er for lite. Andre mener at vi hadde klart oss bare med 10-20. Men dette har jo med hvor robust er dette nettverket? Hvor sårbart er det? Til færre, til mer sårbart er det. Det sier seg sjøl. Jeg vil helst ikke ha dem konsentrert i ett land eller én plass. Jeg vil ha dem spredd rundt hele kloden. Dette har jo med hvor lett er det å ta ned dette her nettverket? Hvis myndigheter, andre bestemmer seg for at dette her liker vi ikke lenger, nå må vi bare få stoppa dette. Per i dag så tror jeg det ikke er mulig. Ikke bitcoin-nettverket, men det er klart du kan jo gå inn og ta vekslingstjenester der du integrerer deg mot det vanlige pengesystemet. Det er jo det svake punktet. Og det er jo der reguleringen skjer òg.
Og det er der han i grunnen må skje. Men selve bitcoin-nettverket vil vi ikke kunne stoppe. Et salgbart punkt er disse her minerne, graverne. De er jo spesialiserte i dag. I starten så var alle som kjørte fullnode, de drev òg graving. Alle gjorde alt. Og så ble det mer og mer spesialisert. I dag er det industri, stor industri. Storparten er i Kina. Det kan jo plutselig komme et dekret fra sentralkomiteen, eller sjefen sjøl. Og i Kina er det jo effektivt, sant? Det er, hvis de bestemmer seg for én ting, så blir det slik. De slipper slike lange demokratiske prosesser. Effektivt på den måten. Farlig, da. Fordi plutselig så kan det skje ting der. Så, det er ikke bra at det er konsentrert på én plass i ett land, uansett hvor det landet var. Vi vil helst ha gravingen òg spredd så mye som mulig. Oppgaven til fullklienten. Først sjekke transaksjonene. De føler oppsettet er glad. Og så spre transaksjonene. Slik som vi gjorde. Vi var jo ikke så mange, da, men det gikk jo fort for oss, da. Men hvis vi var hele fullt klasserom her, da. Spre transaksjonen så fort som mulig, slik at alle får transaksjonen. Alle sjekker. Nå snakker vi om fullnode. Kun fullnode. Og så sjekker de òg nye blokker. Når noen påstår at de har funnet et korrekt svar, så blir det sjekka en god del ting. Og dette er òg fullnode som gjør det. Vi skal ikke gå i detalj her, men her er en lang liste over på en måte, dette er arbeidsoppgaven til fullnode. Ikke snakk om at vi skal huske eller stupe inn i dette. Bare, jeg har utheva noen her, for de har vi vel snakket om. De må jo sjekke at syntaksen er rett. Altså, transaksjonen er forma slik som en bitcoin-transaksjon skal være forma. Sjekk at størrelsen på transaksjonen er mindre enn lik maksimale. Slik er helt, egentlig enkle ting. Sjekk at det du skal betale ut her, er innafor. Det må være mindre enn 21 millioner, da. I dag må det være mindre enn 17, altså det må være mindre enn det som er tilgjengelig i hele bitcoin-nettverket. Du kan ikke lage en transaksjon som er større enn tilgjengelig pengemengde. Det var jo en feil tidlig i bitcoin-systemet, så litt jeg Det høres helt banalt ut, men det var en feil her som gjorde at du kunne sende milliarder av bitcoin. Den ble jo oppdaga på et tidlig tidspunkt, og da var det så få som deltok i dette at de ble fort enige om «Hallo, vi bare, nå gjør vi en endring i koden. Alle laster ned programmet på nytt.» Og så fortsetter vi som ingenting har skjedd. Hadde dette skjedd i dag, så hadde det vært en katastrofe. Derfor er det jo viktig. Det er klart at det er bitcoin-programvaren, så all annen programvare har feil. Kjente og ukjente feil. Fortsatt er det feil i bitcoin-programvaren. Fortsatt er det ukjente feil. De mest alvorlige er sikkert luka ut nå etter snart 11 års drift. Men du kan aldri være helt sikker. Du kan aldri, dette er jo det har med datavitenskap å gjøre. Du kan aldri bevise at et program er feilfritt. At det vil oppføre seg på en bestemt måte. Så den usikkerheten ligger i all programvare. På samme måte så sjekker òg fullnodene blokkene som da blir presenterte. Altså den nye blokken som kommer fra en eller annen graver. Syntaks. Denne her, selvsagt. Block hash, altså den der løsningen på oppgaven. Også en enkelt å sjekke. Vanskelig å finne et korrekt svar. Også en enkelt å sjekke. Det er jo genialiteten i denne her proof of work og denne hash. Hash-funksjonen i hele tiden. Vanskelig å utføre og voldsomt lett å sjekke. Dette kan hver enkelt node sjekke voldsomt kjapt. Ja. Det er mange ting å sjekke her òg, og vi skal ikke
absolutt ikke gå inn i detaljer her. Bare utheve noen som vi har vært inne på. Så over på kryptografi. Og det som ligger i bunnen her og bitcoin-teknologien. Vi vet vel i hovedsak hva kryptering er. Sant? Det er jo å ta en... Hvis noe er kryptisk, hva er det da? Vanskelig. Vanskelig å forstå. Vi bruker jo det uttrykket, sant? Hvis noe er nesten umulig å forstå, så er det kryptisk. Og det er jo det det egentlig er. Du tar inn ofte en tekst eller informasjon som er leselig, og så gjør du et eller annet med den slik at den blir uleselig. Det er kryptering og kryptografi. Og kryptografi er jo i eget stort fagfelt innenfor egentlig matematikk, da. For det er matematikk som ligger i bunnen her. Og det er helt sentralt, selvsagt, i all blokkjedeteknologi. Det å ta en forståelig tekst eller informasjon og gjøre den uleselig. Vi skal se et eksempel på den enkleste krypteringen som Julius Caesar brukte. Så det er gammelt. Altså, dette er flere tusen år. Altså, dette har jo mennesker drevet med nesten i all tid. Hieroglyfer og runetegn var vel ikke bevisst kryptering, sant? Men de arter seg som kryptering for oss når vi skal prøve å tolke det etterpå. Men det var jo mer ubevisst kryptering. Men bevisst kryptering har eksistert i flere tusen år. Den vanligste formen for kryptering det er at du tar inn, la oss si at du tar inn tekst, og så gjør du et eller annet med den med en nøkkel. Og det er jo den matematiske operasjonen da. La oss si at du rister ordet i bokstavene sammen, slik at det kommer ut sin uleselig tekst. Så bruker du samme nøkkel når du skal gjøre leselig igjen. Det heter symmetrisk kryptering. Fordi du bruker samme nøkkel til å låse og låse opp. Eksempelet her er for Cæsar, ja. Cæsars siffer. Helt enkelt. Du erstatter bokstaven med, du går tre posisjoner fram i alfabetet. Bokstaven pluss tre blir den nye bokstaven. Vi starter med ordet himmel, og så skifter vi posisjon på alle bokstavene. Tre posisjoner fram. Da får vi det der. Og slik første øyeblikk, sant, så klarer ikke du å lese det der. Og så bruker du samme metode når du går tilbake. Ja, det er kryptering i sin enkleste form. Denne hadde nok fort vært knekt. Det er ikke voldsomt. Det er ikke voldsomt sikker. Men i internets spede begynnelse, så var det jo diskusjonsforum var jo viktig. Dette var før webben, sant? Dette var tidlig. Så var diskusjonsforum viktig plass. Og på noen av de diskusjonstrådene så hadde de ikke lyst til at alle skulle lese alt. Av ulike grunner da. Da brukte de en det som heter Route 13. Og det er jo da akkurat den samme måten, bare at det var 13 posisjoner. De som var inne på det forum visste jo hvordan de hadde jo laget seg program så de kunne enkelt kode. Men for utenforstående så var det ikke mulig å lese i det første øyeblikket i hvert fall. Du tar da en tekst, og så har du en krypteringsmetode for å kalle den nøkkel. Lager en kryptert tekst, og du har på en måte samme, den omvendte metoden for å få tilbake teksten. Dette er den helt standard krypteringen. Den finner vi ikke i bitcoin. Dessverre, der er det en annen metode. Der er det noe som heter offentlig nøkkel
kryptografi. Og kalt asymmetrisk kryptering. Og da kan du jo tenke deg at hvis symmetrisk, samme nøkkel til å låse opp, asymmetrisk, to forskjellige nøkler. Så har en eller annen som henger sammen likevel. Og det er jo da den private nøkkelen, den offentlige nøkkelen. Når de laster ned i bitcoin-lommebok, så er det jo ikke penger i den. Det er ikke bitcoin heller. Selv om jeg skulle overføre bitcoin til dere, så vil det ikke være bitcoin i den lommeboka. Der det vil være, det er nøkkelpar. Kun nøkkelpar. Det gjør at de kan motta og sende bitcoin. Den offentlige nøkkelkrypteringen, den ble oppfunnet så sent som i 1976. Symmetrisk kryptering har vi jo hatt i flere tusen år, tror jeg. Men offentlig nøkkelkryptering først i 1976. Det er fordi det bygger på matematikk, det her. Det bygger på primtall. Det bygger på store primtall. Og det er jo en grunn til at dette kom relativt sent i historien vår, da. Fordi du må i grunnen ha datamaskiner for å få dette til. Du klarer ikke å regne så store tall på egen hånd. Det er rett og slett grenser for hvor mye den her klarer slike operasjoner. Men datamaskiner klarer det jo klarer selvsagt mye mer. Offentlig nøkkelkryptering fungerer på den måten at du krypterer med den private nøkkelen din, og så låser du opp med den offentlige. Så det er jo på sett og vis mye likt vanlig kryptering, bare at det er to ulike nøkkelpar. Men det gir jo noen store fordeler. Problemet med vanlig symmetrisk kryptering, hvis jeg skal sende en hemmelig tekst til deg, og du ikke er her da. Hvis du er her, så kan jeg nå bare gå bort med nøkkelen til deg, sant? Da er det greit. Men hvis du var på andre sida, og hvis det var bare var internett som var tilgjengelig for å kommunisere, hvordan skulle jeg få sendt den nøkkelen til deg? Sant? Du er på en måte litt catch 22 her. Ja, du kan kryptere, sant? Men du får ikke sendt nøkkelen. Sant? Og da er jo du enten så er du like langt, eller så er det lett for andre å få tak i den nøkkelen. Det geniale med offentlig nøkkelkryptering er jo nettopp at den ene nøkkelen er offentlig. Og hvis vi gjør det samme med offentlig nøkkelkryptering, så bare poster du offentlig nøkkelen din på nettsida di eller Facebook-veggen din eller hva som helst, da. Du kan slå den opp på en plakat om du så vil. Det er ikke hemmelig eller ikke. Tvert imot. Det er poenget at den er offentlig og åpen. Og samme leistand som er avsender, da. Hvis jeg sender noe Da er det jo min offentlige nøkkel som er kjent for deg. Da sender jeg en hemmelig tekst jeg har kryptert med den private nøkkelen. Sender den offentlige nøkkelen. Da kan for så vidt Da vil det ikke være Da kan alle lese det. Men hvis jeg skal sende noe som bare du kan lese, så bruker jeg den offentlige nøkkelen din og krypterer med. Da er det bare du som kan åpne den meldingen. For det er bare du som har den private nøkkelen som passer til den offentlige nøkkelen. Da trenger ikke vi lenger være urolig for hvordan vi skal få utveksla nøkler. For den ene delen av nøkkelparet er alltid offentlig. Dette er da helt sentralt i bitcoin. Det er sentralt i når de bruker nettbank. Sant? Det er akkurat samme teknologien de bruker når de går inn på HTTPS. Akkurat det samme. Det er brukt overalt på nettet. Dette er voldsomt viktige basisfunksjoner, basisverktøy. Ikke bare i bitcoin. Bitcoin bruker det òg, sant? Alle andre blokkjeder bruker det. Kanskje på bit litt.
i ulike måter. Men det er samme i basis. I bunn og grunn er det akkurat det samme. Ja, dette her har vi snakket om. Skal vi da se hvordan er det å lage offentlig nøkkelkryptografi? Det er jo greit med kryptering, utvikling og meldinger. Men det inngår òg i det som heter digitale signaturer. For digitale signaturer, at hva er en signatur da? En vanlig håndskriven signatur bruker vi jo fortsatt. Det er jo en autentisering. Altså, hvis du skriver under på en kontrakt et eller annet med kulepenn, skal ikke være svart forresten i norsk lov, så skal det være fordi det er lett å kopiere. Da. Dette var før farge, sikkert laget før fargekopimaskiner. Sant? Det står et eller annet om. Ja. Men du skriver under med en penn, så er jo den både bindende og den er gyldig i alle rettslige sammenhenger. Og lenge så var det jo det eneste som helt som bevis i en rettssal. Sant? Nå har vi fått inn i lovverket at digitale signaturer er like gyldige som håndskrivne. I mange tilfeller så vil de erstatte en håndskriven signatur. Det er den samme funksjonen. Man skal bevise at det er bare du som kan ha laget den signaturen. På samme måte som håndskrift. Vi kan jo prøve å etterligne, og vi kan prøve å kopiere, og det blir jo gjort. Og sant. Men poenget med håndskrift er at den er unik for hver av oss. Og det samme med digital signatur. Den er unik for hver av oss. Vanskeligere å forfalske enn en håndskriven signatur på mange måter, men også, her også er det fallgruve og mulighet for misbruk. For det er på ingen måte, det er ingenting som er sikkert her i verden, sant? Men på mange måter er det sikrere da. Ok, offentlig nøkkel ligger bak digitale signaturer, og så skal vi se på hvordan er det en digital signatur blir laget. Vi starter med en, i dette tilfellet starter med en PDF-fil, det kan ha vært hva som helst, Word, helt enkel tekst, hva som helst. En bitcoin-transaksjon er på en måte en tekst. Det vil jo være naturlig her, men for enkelhets skull, vi starter med PDF-fil. Vi kjører denne gjennom en hash-funksjon. På hash-funksjonen, da får vi en tekststreng, eller en gitt fast lengde med bokstaver og tall, som egentlig er et stort tall, men det ser ut som en uforståelig tekst. Ja. Men har alltid samme lengde. Det er den som er fingeravtrykket til den vi putter inn. Hvis vi putter inn det samme, så får vi alltid den samme hash-verdien. Dette er fingeravtrykket til dokumentet eller informasjonen. Meldingsavtrykk kaller det her. Fingeravtrykk. Så krypterer vi da meldingsavtrykket med den private nøkkelen. Og lager da en signatur. I bitcoin så tar vi transaksjonsdetaljene pluss offentlig nøkkel til mottakeren. Lager en hash og signerer. Det er omtrent det samme i stedet for PDF her, sånn for transaksjonsdetaljer. Dette er signaturen. Ja. Nei, det er ikke dumme spørsmål her. Ja. Nei, altså de to ordene som kommer opp når du bruker BankID på mobil, har sammenheng med det, men det er ikke en hash. Nei. Det er en form for det er en form for verifikasjon da, for at du skal se nei. Nei, det er ord. Ja. Og i det siste så har det vært nynorsk ord. Ja. Det er vel, jeg tror de bruker da et adjektiv, og så bruker de da en altså, blyg ku, eller et eller annet slik merkelig kombinasjon.
Ja, men det er jo genialt, da, for det er slike merkelige sammenstillinger, så det er litt lite å huske da, på en måte. Og litt artig ofte òg. Vet ikke om du sitter den. Ja, det er litt farlig, da, for du skal jo, det ligger jo i en sjekk her, da, at du skal få det samme tilbake som du hvis du har på PC-en. Og så kombinerer du det med en PIN-kode. Og det er jo bare for å Den PIN-koden Nei, akkurat de to ordene, det er bare for en sikkerhet at det blir sendt til mobilen din. Og klart, hadde du mistet mobilen, så hadde du mistet den sikkerheten òg. Men at du skulle se at det ikke har skjedd noe på veien her. Hvis du hadde fått to andre ord enn det som sto på PC-en, så var det et eller annet muffens som hadde skjedd i mellom deg og nettbanken, eller hvem det var. Og PIN-koden bruker du jo egentlig bare for å åpne opp for signaturen. Det er ikke dansesignaturen, men det er bare for å en slags oppblåsing av signaturen. Måten vi sjekker denne signaturen på Vi har da den der. Det er den. Den samme. Vi har den offentlige nøkkelen som korresponderer med den private. De må passe. Det er et nøkkelpar her. De står i en slik matematisk sammenheng. To primtall som er forbundne på en eller annen måte. Jeg kan ikke gå inn Jeg skjønner ikke, jeg kan ikke forklare dere hvordan det henger sammen. Da må vi dra inn noen matematikere her. Men jeg bare stoler på at det stemmer. Men disse to nøklene er ikke tilfeldige. De henger sammen på en eller annen måte. De er resultatet av en eller annen funksjon. Og i bitcoin så heter den signaturmetoden elliptisk kurve digital signatur. Det vil si at det er en elliptisk funksjon som da angir to punkt i den kurven som da står i forhold til hverandre. Ja. Vi må bare stole på at dette stemmer. Men de har en forbindelse, sant? Offentlig og privat, til nøkkelparet. Da bruker du den offentlige nøkkelen til å låse opp. Så får du opp meldingsavtrykket. For det er jo meldingsavtrykket her som er det som blir kryptert. Det kan jo virke som at det er kryptert òg. Det er jo resultatet av en hash-funksjon. Så på sett og vis dobbel kryptering her. Men vi får tilbake meldingsavtrykket. Og så må vi jo sjekke da er disse like. Da tar vi PDF-en som ble sendt. Du sender ofte med den, sant? Sammen med den digitale signaturen. For da har du originaldokumentet, og så kan mottakeren sjekke at her er det ikke gjort noe underveis. Det er to ting du beviser med det der. At det er ikke gjort noe med den originale informasjonen. I bitcoin-sammenheng så vil det være en sikkerhet for at transaksjonen ikke er forandret underveis. Det er det ene. Det andre er at du kan være sikker på hvem som har sendt dette. Det er kun den som har den motsvarende private nøkkelen, som kan ha laga den signaturen. Du tar da den samme PDF-en, og den ble jo sendt med sikkert. Du lager en hash-verdi av den. Samme prosess som her. Får et meldingsavtrykk. Sjekk at de to er like. Og hvis de er like, da har du verifisert signaturen. Dette er det som skjer i bitcoin og i alle andre slike sammenhenger der vi bruker digitale signaturer. Og det som kommer inn her, det kan jo være forskjellige ting. I nettbanken så er det jo en transaksjon minus 200 på deg og pluss 200 på deg, for eksempel. Da er det det som går inn her. Men i prinsippet er det akkurat slik det skjer. Jeg hadde et eksempel tidligere der Kari overførte 0,7 bitcoin til Ola. Husker du det? Tok jo da to tidligere transaksjoner, brukte de, og ga Ola 0,7. Det hun da gjør, er jo Hun lager da en hash av selve transaksjonen. 0,7 bitcoin til Ola, pluss
Ola sin offentlige nøkkel. Og så krypterer hun med den private nøkkelen sin. Når nettverket så skal sjekke dette her, så må de da først sjekke at det faktisk er Kari som har sendt dette, og at Kari faktisk hadde bitcoin. Så det er Kari sin offentlige nøkkel som blir brukt til å låse opp her. Og når Ola i sin tur bruker de bitcoinene, så er det akkurat det samme, men da med Ola sin privatnøkkel og offentlig nøkkel. Jeg vet ikke om vi skal... Det blir jo sett noen vilkår. Nettverket må jo sjekke at det er du som kan bruke de transaksjonene som kommer inn her. Og så er det også sett noen vilkår for å kunne bruke de bitcoin som blir overført. Men igjen, det går jo på at du må bevise ved hjelp av privat nøkkelen din, privat og offentlig nøkkelen, at det er faktisk dine bitcoin. Det er du som kan bruke dem. Det blir ikke gjort noe sjekk av den offentlige nøkkelen som du sender til. Ikke noe annet enn at han må vel antageligvis, litt usikker, men kanskje at han må være formet på en... Men det blir ikke sjekket her at dette her er faktisk Ola sin... du kan sende til hvem som helst. Så det er jo... Gjør du en liten feil der, så sender du det til feil adresse. Du kan til og med sende til ugyldig adresse, tror jeg, og da tapt for alltid. Slik at programmet sjekker ikke hvem som mottaker her. Det er... Det gjorde jo heller ikke bankene tidligere, og så var det noen tilfeller der folk overførte store summer, og så var det et tal som var feil, sant? Og så gikk det helt galt. Og så tror jeg de ble pålagt å legge inn noe sjekk i... jeg tror det ligger en sjekk i nettbanken nå, når du overfører i hvert fall større summer, eller at det er en... At det er gyldig kontonummer, ja. Men du kan vel vanskelig... Ja, det er vel der de kan sjekke. De kan vel ikke sjekke noe mer, fordi du kan jo skrive akkurat kontonummer du vil, du. Men jeg tror de var pålagde å slå opp slik at du ser hvem som eier dem. Jeg er litt usikker, for jeg har vel sett at hvis du taster inn et kontonummer som du ikke har brukt før, så ikke du har overført det før. Vet jeg ikke om, får du alltid opp navnet da? Nei, jeg tror ikke det. Begynner å bli usikker. Men... Det var en sak for noen år siden, og da ble bankene pålagt å forbedre da, systemet. Da. Fordi det var litt for litt å gjøre feil. Skal vi ta en pause? Starter vi opp at jeg har lyst til å vise dere, og før vi gjør det, vi tar den passordgeneratoren, men før vi gjør det, jeg har lyst til å vise dere en figur. Håper jeg, ja, der ja. Nei. Hva skjer det nå da? Hvis det her to... ikke helt med hverandre. Prøv igjen da. Da. Dette er jo slik som de fleste opplever i løpet av når de studerer bitcoin, blockchain. Du starter med jeg kan, dette er ikke noe ingenting. Og gradvis ja, vi er ikke akkurat eksperter. Nå først skjønner jeg, sant? Begynner å denne, ja. Og så.
Holy shit, I know nothing. Sånn, da åpner det seg plutselig et landskap. Og sier, nei, hjelp meg, jeg skjønner jo faktisk. Men målet mitt er at de skal komme opp her. Her, kanskje. At de begynner å ane at ok, ja, det er jo faktisk mye mer her da, enn det vi har gått gjennom det kurset. Her er det faktisk stoff til en hel master. PhD. Du kan studere dette resten av livet. Altså det er på en måte ufattelig dybde i dette her. Men vi skal jo først opp der da. Da skal vi se på den passordgeneratoren. Nå finner vi den da. Skal vi se. Denne var vi innom en gang før. Vi går inn på den, jeg tror det var denne passwordsgenerator.net. Så kan de sikkert velge den SHA-256. Se om de får opp den der. Du husker at vi var inne der, eller? Eller var ikke du med da? Nei, kanskje det var Mari og Linda. Se om de får den opp. Du har fått den opp, har ikke du det? Hvilke valg har du under den tekstboksen? Det er fullt det samme hvor du velger, men for å bruke den samme funksjonen som blir brukt i, som blir mest brukt i Bitcoin, så er det den som heter SHA-256. Skriver du bare inn i en tekst? Ikke den. Ikke det SHA-256? Nei, ikke noe. Brukt 512 da. Det var en annen, ja, ikke noe. Det spiller for så vidt ikke noen stor rolle. Bare vel en av dem. Skriv inn en tekst først. Vilkårlig tekst. Hei, jeg heter Ingvild, eller et eller annet. Jeg tror hvis du bare trykker generate her, så... Ja, for den første valggraden er SHA-256. 256 eller 512, det betegner bare hva er lengden på den teksten med strengen du får ut. Og i SHA-256 er det 256 bit. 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 Byte. Deler på 8, så får du antall tegn. 32 tegn. Du får ut et svar, så da er... 32 tegn langt skal være, tror jeg. Testen her er jo bare å gjøre en ødeliten forandring. Legge til en punktum eller ta vekk en punktum, komma eller hva som helst. Ser de at vi skal skaffe... Ja, det er den matematiske funksjonen, så... Nei. Da skal vi se på... Hvilke krav må vi sette til en...
hash-funksjon, altså en god en hash-funksjon som skal fungere. Hash-algoritme, hash-funksjon, fingeravtrykk. Dette er viktige krav til en god hash-funksjon. Deterministisk, altså vil si forutsigbar på den måten at samme tekst inn gir alltid samme resultat. Så samme hash-verdi. Hvis ikke han gjør det, så er han jo ikke brukbar. Samme tekst inn må alltid gi samme resultat. Men, tillegg, ulik tekst, selv en bitte liten forandring i teksten, må gi ulikt resultat og ganske store utslag i en god hash-funksjon. Så tar jeg ekstremer av det, da sier vi tok teksten i Bibelen, eller Koranen, for å være litt slik neutrale her. Og så hele så input. Vi vil fortsatt få ut en streng på 32 tegn. Selv om vi da hadde tusenvis av sider, alltid et avtrykk på visst mange tegn, tok vi vekk et komma eller punktum i Bibelen, så vil du få et helt nytt avtrykk. Da har du en god hash-funksjon. Setter du det inn at det, så fikk du akkurat det samme som du hadde når du startet. Da har vi en bra hash-funksjon. Og så, den siste, eller tredje, den går bare en vei. Så spørsmålet er ditt, Benedikte. Kan du på noen måte tolke det resultatet du får? Gir det noe hint om hva som er utgangspunktet? Nei. Det må ikke være noen slags spor, eller noen slags... Om? Nei. Nei. Nettopp. Må ikke lage noen mønster her, slik som sier at vi kan avsløre. Da er ikke han sikker nok. Det skal ikke være mulig å gå tilbake til originalteksten. Dette er jo det motsette av vanlig kryptering, da. Vanlig kryptering, så må vi jo kunne gå tilbake og finne hva var utgangspunktet. Men her er poenget at vi ikke skal kunne gjøre det. Denne stopper da etter krypteringen. Ferdig. Ikke mulig å gå tilbake. Det eneste du kan gjøre er å ta samme tekst og se om du får samme resultat. Det er slik du sjekker om det er samme tekst. Ja. Du gjør akkurat samme operasjon på den andre siden. Ser om du får samme resultat. Ja. Og så bruker du den digitale signaturen for å vise at det er du som har sendt den. Ikke jeg eller du. Ja. Så det er det på en måte enkle sammenhengene. Sjekke at ikke ting har forandret seg underveis. Sjekke at hvem som avsender. Det er egentlig så enkelt. Ja, dette har vi jo sett på. 256 bit. Det betyr jo også at det er to opphøyga i 256 mulige verdier. Ja, her er det vel... Det er et ganske stort tall. 78 siffer. Så i Bitcoin da, hvis vi går tilbake til proof of work, så er kravet, da har du har et så stort mulighetsrom, for å bruke et idiotisk ord da, men et så stort det er nesten uendelig mange kombinasjoner, ikke uendelig da, men det er uhorvelig mange mulige kombinasjoner. Og så er kravet hash-verdien skal starte med visst mange nuller. Hvis du oppfyller det kravet, så er det et korrekt svar. La oss si at 2, 4, 6, 8, 10
10. La oss si at disse 10 første siffrene her, fram til og med 9-tallet, det skal være 0. Ja, den proof of work-operasjonen. Nei. Det er bitcoin som har den regelen, ja. For det er det som avgjør vanskegraden. Da må du bare prøve. Da har du da den nye blokken som du driver og regner på. Du prøver da, så masse du klarer. Se om du får 10 nuller på rad. Det er en slags lotto, dette her. Om igjen, om igjen. Nei, det skal ta 10 minutter. Det er det som er. For hvis det er bare vi tre som driver og regner på det, ja, det er klart at da kan ikke vanskegraden være, da kan det ikke være vanskelig. Da ville vi jo sittet i, det hadde vært helt umulig da. Da hadde det vært nok at det gjennom bare startet med 1-0. Da hadde vi funnet det etter, da hadde vi klart å bruke PC-en, og så hadde vi funnet det etter kort. For selv, altså, en PC klarer vel en, jeg vet ikke, klarer en del tusen slike hash-operasjoner per sekund. Altså, man kan teste, jeg vet ikke, 10.000, 100.000 operasjoner per sekund. Men i dagens bitcoin så er du sjanseløs, sant? For her snakker vi om voldsomt store regnemengder eller kapasitet. Hvordan? Circle 3 har vi vært innom. Det bygger på hash. Funksjoner da òg. Men her starta vi med to transaksjoner som vi laga en hash-verdi av. Altså et fingeravtrykk på de to. Og så laga vi en ny hash av de to hash-verdiene. Du kan lage hash av hash. Samleis. Her borte, dette er jo det som heter tre da, i datavitenskapen, binær tre. Og så gjør du det da helt til du kommer enda med en sluttverdi, slutt-hash-verdi, som du kaller rot-hash. Og når vi snakket om blokk-header, altså starten på i bitcoin-blokk, så er det denne her. Det er en del verdier her, og så er det den rot-hashen. Ikke alle transaksjonene, bare sluttresultatet. Fordi hvis noen da prøver å erstatte den transaksjonen med en annen transaksjon, da får du en ny verdi der. Det skjønner vi. Men hvis du får en ny verdi der, da får du en ny verdi der òg. Og du får en ny verdi der. Altså sjekk at det ikke blir gjort forandringer. Du setter på en måte et stempel her i blokken. Klikk. Og alle forandringer vil slå ut på det stempelet. Og så denne måten å organisere på gjør det òg enkelt å sjekke om en viss transaksjon, en viss hash, finnes i det settet. Så det er flere ting her. For det første, lett å kontrollere mange, flere tusen transaksjoner. At ikke har blitt gjort en endring der. Lett å finne fram til om er en spesiell transaksjon inne i settet. Da kan du lett sjekke. Dette er akkurat det samme som vi har gått gjennom. En bitcoin-transaksjon. Du tar da en tidligere transaksjon du har fått, sammen med offentlig nøkkel til mottaker. Kryptere til et nytt. Ja, det blir fingeravtrykk. Kryptere da. For en digital signatur. Og så er det at i bitcoin så er det ikke den. Altså i bitcoin-adressa, det er jo, kan du si, er bitcoin sitt kontonummer. Det er òg en lang streng, om du vil, med tall og bokstaver. Den inneholder for så vidt offentlig nøkkel, men ikke i klartekst. Det blir gjort en del ting med den
Dette skal vi heller ikke bry oss så mye om. Bare vite at den offentlige nøkkelen blir på en måte skjult i systemet. Fordi at det da utelukker en del angrep. Det gjør det mer sikkert. Du lager hash og den offentlige nøkkelen òg, så blir det vanskeligere å foreta et angrep. Dette er en sikkerhetsmekanisme. Du kunne gjerne hatt den offentlige nøkkelen helt slik han er. Vi sa jo da at den offentlige nøkkelen skal være kjent for alle. Og det er på en måte rett her, men vi skjuler den bak noen regneoperasjoner. Slik at ikke han ligger der i klartekst. For da ville det vært lettere å utføre en del angrep. Så når vi kommer fram til den adressa til slutt, dette er jo bitcoin-adressa, så er den offentlige nøkkelen som da er herja litt med. Ja, det er en ganske komplisert prosess som ikke vi skal grave oss ned i, for all del. Det vi kan vite, er at det finnes flere typer adresser i bitcoin. For det er ikke alltid, hvis du har en lommebok som ikke støtter de ulike metodene, så kan du oppleve at den klarer ikke å sende det. Så du opplever ikke det i nettbanken. Bankene har jo en Vi har et system med 11 siffer i et kontonummer. De fire første det er banken. De to neste pleier ofte å være like type konto. Det var tidligere i gamle dager, men det henger jo igjen da. Og de fem siste er da identifisering. 4 pluss 2 pluss 5. Her har du bank. Og så er det så standardisert at du opplever jo ikke at denne kontotypen, den har ikke vi hørt om. Dette klarer jeg ikke å overføre. Men i bitcoin kan det skje da. Alle bitcoin-adresser starter enten med tallet 1, med tallet 3 eller med BC1. Og det angir ulike adresseringsmetoder. Stort sett så håndterer lommebøkene dette på egen hånd. Slipp å tenke på det. Men det hender vi opplever at de ikke er oppdatert sant, og ikke støtter alt. Testnett, som vi vel prøvde på helt i starten, som vi lasta ned i Testnett lommebok. Det starter alltid med M eller N. Selv om adressa ser uforståelig ut, da er det viktig her. Starter den med 1, 3 eller BC1, da er det ekte bitcoin-adressa. Starter den med M eller N, da vet vi at det er Testnett. Lekepenger. Og så kan vi da kan jeg gå inn på adressen der. Bitcoin Vanity Gen. Vanity Generator. Hva heter Vanity? Vanity, engelsk. Ja, det er et moteblad som heter Vanity Fair. Er ikke det det? Ja, hva betyr Vanity? Det betyr forfengelig. Så hvis vi er litt forfengelige og vil ha vår egen personlige bitcoin-adresse, så kan vi bruke det verktøyet der til å lage den. Prøv det, da. Heter du Ingvild med D til slutt? Synd for deg, fordi du Nei, for du har bare 6 bokstaver. Eller hvis ikke du har stor Nei. Ja. Fikk du opp? Så løgger han. Jo, du. Ja, du. Ja, du, der treffer du på noe løge. Ja. Ja. Det var jo bra, da, for da hadde jeg glemt å si det. I bitcoin-adressa, på
bruker da alle bokstaver i alfabetet, bortsett fra, dessverre, L, store I, O og 0. Og det er fordi at L kan fort forveksles med stor I. O og 0 kan fort forveksles. Og da har de sagt at de får ikke lov å være med i adressen. Det var Og du har et litt for langt navn til at du får i hvert fall hele navnet ditt inn i Gjorde du det? Nei. Gjorde du det? Ja. Du, det skulle jo egentlig ikke gå an, da, fordi med så mange Men det bokstaver. står over hvis du skriver mer. Nei, nei. Men jeg trodde ikke at du kunne Ja. Men jeg skjønner ikke at du får opp hele navnet ditt. Hvis du ser på, her på siden, så står det hvis du ikke har case sensitive, altså hvis ikke du skiller på store og små bokstaver, så kan du ha inntil seks tegn etter ett tall. Da. For jeg starter vel med én. Sånn. Og det er gratis. Hvis du vil ha skjev, så må du betale bitte lite grann. Åtte, enda mer. Ni, enda mer. Og så er det én mindre hvis du vil ha litt case sensitive, altså at du vil ha stor B. Men så løye. Du, da må du ta skatt i den adressen med en gang før det forsvinner. Ja. Ja. Du Ja, han klarer ikke Sant? Han klarer Benedikte, hvor mange Ni. Her må det være ti, da. Er det det? Vi skal lære oss bitcoin her, og så sliter vi. Ja. Ja. Sånn. Du kan faktisk få den adressa, sant, hvis du vil betale for Ja, det kan du. 0,062 bitcoin. Hvor mye må du betale, da? En bitcoin Nå har jeg ikke sjekka kursen i dag, da, men den har ligget rundt 75 000 norske kroner. Så 0,06 750 ganger 6 4000-5000 kroner. Er det verdt det? Nei. Det som skjer i bakkant her, er jo akkurat det samme som i Dette er egentlig akkurat det samme som skjer i Proof of Work. Her skjer det en hash-operasjon. Nå regner han gjennom voldsomt mange kombinasjoner til han klarer å finne først Starter jo med én, da. Han må finne en hash-verdi som begynner på én. Så må neste tegn være B. Tegn nummer tre må være en E. Altså, han prøver da kombinasjoner helt til han klarer det der. Og opp til seks tegn går ganske greit. Dette blir jo eksponentielt vanskeligere. Det blir vanskeligere og vanskeligere for hver bokstav vi legger til her. Her er et eksempel på hvor lang tid det tar. Jeg tror ikke det kan være helt retta, men de ser jo hver ny bokstav her, hvert nytt tegn
tiden det tar å finne ut dette her. Før man må prøve så mange kombinasjoner. Og her er da vanskegraden. Dette er jo egentlig akkurat det samme som proof of work. Det er akkurat det samme, men de skal ikke fram til dette, de skal fram til 0, 0, 0, 0. Men de gjør akkurat samme operasjonen. Omate, omate. Her ser de at den der generatoren, den klarte jo da opp til 9 bokstaver. 9 tegn, var ikke det slik? Men er det mer, det er vel kanskje, er det mer enn første, eller er det? Jo. Han klarer navnet ditt, hvis du vil ikke betale. Han klarer jo faktisk da 9 tegn, pluss da første siffre. Så din navn må være litt, litt gammel. Men dette er jo da utifra en vanlig PC for noen år tilbake. Og da klarte han 1 million hash-operasjoner per sekund. Høres jo mye ut av det. Men det er klart, den tjenesten som rekner ut av det, den er mye kraftigere enn en vanlig PC. Derfor kan han klare såpass mange tegn. Dette er litt foreldre, og så er det bare en vanlig PC. I Bitcoin, det som skjer i Proof of Work, når du da, de som driver den operasjonen, de prøver å lage neste blokk, da må de ta med seg hash-verdien fra forrige blokk. Den må gå inn i den nye blokken. Det er det som er på en måte sikker, en del av sikkerheten her. Så at ting ikke blir forandret, eller hvis det blir forandret, så er det lett å se det. Hash-verdien av forrige blokk, så kommer transaksjonen av den, og så kommer det et tilfeldig tall. Og når det begynner å rekne på, skal fram til hash-verdien, så starter med visst mange nuller, så begynner det gjerne på null her, sant? Og så øker det og prøver på nytt. For hver gang de gjør en liten endring her, sant, så får de en helt ny hash-verdi. Så her må de bare prøve seg fram, forandre den. Teljaren, det er bare en teljare der. Han har ingen annen funksjon enn å, det må være et eller annet du kan forandre på, slik at du får en ny hash-verdi. Og du skal da finne en verdi til mindre enn oppgitt vanskelighet. Og da mindre enn, skal vi si, start med så mange nuller. Da som kommer etter en nuller, den spiller ingen rolle, bare, for det, da er det mindre enn visst mye. Vi så jo en bitteliten forandring gir en helt annen hash-verdi. Her er det akkurat det samme. Her er det jo de ulike feltene i blokk. Så her, dette er det som inngår i hash-verdien. Det grå feltet her. Det er det som heter version. Det er hash av forrige blokk. Det er denne Merkle-root som vi så på. Det er tidspunktet, time. Bits. Litt usikker på, den har vel, det er vanskegraden. Ja, bits angir vanskegraden. Nonce, det var det tilfeldige tallet som du må drive for andre for å få ny verdi hele tiden. Det er feltet der. De blir hashet to ganger. Først får du en hash, og så tar du en ny hash og den hashen igjen. Igjen er vel da en slags sikkerhetsmekanisme. Og den verdien går inn i neste blokk. Og så gjentekker dette seg på samme måte. Du tar de feltet der. Ny hash. Slik går det. Hvert 10. minutt i snitt skjer dette. Og den rekne øvelsen, proof of work, er det som utgjør sikkerheten i dette systemet.
Det er en garantert tilfeldig operasjon. Det er bare én måte å finne svaret på. Prøving og feiling. Vi skal nett se på Vi skal ikke se på den videoen som jeg annonserte i starten. Det er Bitcoin Fundamentals. Hvis de vil se den del to, eller del én, så ja, du så den sist. Hvis de vil se del to, så har de adressa. Men da skal vi se på en kort video her. The essence of how Bitcoin works. Den er ikke spesielt teknisk. Det blir jo en slags Det blir jo egentlig en repetisjon da og da. The goal of this video is to explain the essence of how Bitcoin works without any jargon or scary math. It is not, however, an introduction to what Bitcoin is or why it matters. For that, I have a great intro video at Bitcoin.org. With that said, on to how. Nei. Det har jeg ikke sjekka. Tilbake til start, da. Ja, men nå får det opp, da. Without any jargon or scary math. It's not, however, an introduction to what. Kan jo gjøre det, men det var jo litt dumt å ikke få han opp på skjermen, da. Hva hendte det her? The goal of this video is to explain the essence of how Bitcoin works without any jargon or scary math. It is not, however, an introduction to what Bitcoin is or why it matters. For that, check out the great intro video at Bitcoin.org. With that said, on to how it works. Bitcoin lets people exchange money electronically as easily as sending an email or text. To send money, you use what's called a wallet app to type in an amount, enter or scan a recipient's account number, and hit send. The recipient will then see the money pop up in their account. So how does this work? At a basic level, Bitcoin is just a ledger with account numbers and balances. When you box and barrel 5 Bitcoins, this balance goes down by 5 and the barrel is up by 5. There's no gold or government issued money back in these numbers, just people's belief that the numbers are worth something, and a system that prevents unfair changes. Part of the system makes sure no one can spend money from someone else's account. Every time you hit send, your wallet app sends a message to the Bitcoin network describing how the ledger should change, including the senders and receivers. Account numbers and amount to transfer. So this to prevent a thief from creating a message transferring money. Prove that it was created by
Ora mais forståelig nå enn som jeg har gått gjennom tidligere. Ja. Nei. Du har det som identifiserer, eller det som gjør at det Du har nøkkelsettet. Det er der alt bygger på. Jeg har et sett med nøkkelpar. Privat og en korresponderende offentlig nøkkel. Det jeg bruker hver gang jeg sender eller skal motta bitcoin òg. Du skal helst ikke bruke den samme. Du kan bruke den samme. Det er det samme som at da bruker du samme kontonummer hele tida. Hvis du vil gjøre det litt vanskeligere for de som skal finne ut hvor mye bitcoin du har, så bruker du en ny et nytt kontonummer for hver gang. Det kan du gjøre. Du har, i bitcoin-lommebok har du uhorvelig mange kontonummer. Du kan lage en ny, et nytt kontonummer, en ny adresse, for hver gang du sender eller mottar. På forskjellige adresser. Og det som ikke stemte helt med den Det som ikke stemte helt her, det var jo denne her konto Altså han trekte ifra på én konto og la til på én konto, forenkla sett. Men vi var vel inne på Bitcoin bygger på noe som heter UTXO. Unspent transaction output. Og det er litt slik så du kan ha pengene på mange ulike adresser. Du har ikke de på én konto. Og for å finne ut hvor mye bitcoin du har, så må du gå gjennom hele det der UTXO-settet. Så da er mange millioner transaksjoner. Og så må du samle sammen alle som passer med dine nøkler. Det klarer lommeboka å gjøre. Det klarer systemet å gjøre. Men du har ikke én konto. Du har mange. Du kan ha mange, og du må samle sammen alle for å finne ut hvor mye du har til sammen. Det er lommebok som gjør det for deg. Du trenger ikke tenke på det. Men det er en litt annen måte enn bankvesenet. Og noen andre blokker har òg et kontoprinsipp. Da har du bare én konto, og så er det pluss minus på den kontoen. Ja, lommeboka passer på. Den samler opp og går gjennom dette her. Den passer på det. Slipper å tenke på det. Så står det òg her at den som løste den matematiske oppgaven, den fikk 25 nye bitcoin. Og da er spørsmålet mitt når var denne videoen laga? Han kunne ikke være laga seinere enn et visst årstall, da. Når var 25 bitcoin i belønning? Hvor mye er det i dag, forresten? I dag er det 12,5. Og sist For du vet at det blir halvert ca. hvert fjerde år. Neste år blir det halvert. Blir det 6,25. Altså 2020. Så denne videoen må ha vært laga før 2016. Enten 2016 eller tidligere. Dette er jo en slags tidsstempling. Vi vet at siden sommeren 2016 så har det bare vært 12,5 bitcoin i belønning. Så var det òg oppgitt i Dette var den videoen vi så på, og så var det en annen For de som ville gå dypere inn i den samme forfatteren, eller den som laga den forrige videoen, den har òg laga den videoen som heter Oh, 'How Bitcoin Works Under the Hood'. Som er mer teknisk, mer presis, om du vil. Da så kan du jo prøve å rekke på. 20 minutter, ca. 20 minutter. Går det litt mer i detalj hva som faktisk skjer under the hood, under panseret. Som han sjøl sa, da er du på vei ned i det her berømte kaninhullet. Alice, referanse til Alice in Wonderland. Sant?
Godt ny. Har de lest den forresten? Du leser den? Ja, da kjenner du jo uttrykket, og da vet du hva som møter deg i. Det er masse merkelig som møter deg i den underverdenen. Ja, i bitcoin, så i blockchain, det er vel også i ellers, men særlig bitcoin, så har det vært så mye snakk om de som da går ned i kaninhålet. Det er på en måte, du begynner å dukke ned i mysteriet, og så grever du lenger og lenger ned, og så er det, oppdager du mer og mer utrolige ting. Så vi kan jo begynne på å bevege deg ned i hålet. Hvis de vil. Ja. Vi kom jo ikke, det ante meg at opplegget var litt ambisjøst i dag. Vi prøvde to ting da. Hash-generator. Ja, egentlig prøvde vi to ulike hash-generatorer. Det var jo den der vanlige hash-generatoren. Inn med en tekst, få ut en hash-verdi, gjør en bitteliten forandring, ny hash-verdi. Egentlig samme funksjon som lag bak denne her vanity-generatoren. Da skal vi lage en hash som begynner med visst mange kjente tegn. Ja, da lager du bitcoin-adressa. Men det er egentlig akkurat samme prosessen som skjer i bakgrunnen. Han prøver da voldsomt mange kombinasjoner til han finner ut i adressa, så da starter med akkurat de tegnene. Og da klarte jo du å lage adressa di. Men du måtte betale da. 4-5 000. Ja, du mener det var ikke verst da. Ja, ja. Kanskje ikke. Ok, vi kan komme tilbake til disse andre øvelsene kanskje neste gang. Jeg vet ikke helt hva temaet er. Men vi skal også se da på det vi ikke gikk gjennom nå, så tror jeg det ligger inne i presentasjonen. Det er jo ulike typer lommebøker. Da tror jeg vi skal ta og laste ned skikkelig bitcoin-lommebok. Så kan du jo se de forberedte på den dagen de skal til å investere. Eller de kan da motta om de vil være så heldige. Ja, nå stopper vi der i dag.